Det er veldig vanskelig å bli født inn i en kropp man ikke føler seg vel i. Som ikke matcher på utsiden med det man føler seg på innsiden. Her inne så er jeg en mann med en liten tiss. Gunnar Karlsnes er født med stor tiss. Men mener selv han egentlig burde vært født med en liten tiss. På tross av det handicap jeg har i skrittregionen, så prøver jeg å leve et vanlig liv som mann med liten tiss. Gunnar kjører en ordentlig dyr cabriolet. Sånn skal man ta tak på bilen sin som man har liten tiss. Han liker å grille, så lenge grillen er stor nok. Sånn skal du grille som man har liten tiss. Han er glad i skyting og jakt. Sånn skal du skyte som man har liten tiss, ja. Og han sykler Birken. Sånn skal man øve til Birken når man har liten tiss, ja. Halla, karrer. Klar for en ny dag med litt tennis. Det blir fett. Halla. Kult å se dere her. Alle Gunnars venner har liten tiss. Ja, skal bli litt av en dag. Utrolig bra vær da, til å spille. Selv om Gunnar lever fullt og helt som en mann med liten tiss, er det vanskelig å bli akseptert av deg med ekte mikropenis. Hva kan jeg si? Jeg tar solarium, jeg kjører cabriolet, jeg har en thailandsk kone som jeg tilfredsstiller oralt lenge og godt før jeg sier at jeg er sliten og at jeg ikke trenger noe så lenge hun er fornøyd. Jeg har for stor tiss. I dag er Gunnar lei seg. Nå, dritt meg! Jeg har faen stygget stor tiss! Men for å løse problemet har Gunnar søkt om å få operasjon for å få minske penis. Hei, Gunnar. Hei. Bare sett deg ned. Ja. Au. Ja, nå er det jo sånn at denne klagen vi har fått fra deg er forholdsvis uvanlig. Ja. Og den er også litt provoserende i forhold til de som har liten tiss. Provoserende? Ja. Men jeg har jo liten tiss, jeg bare trenger at tissen min også blir liten. Så tror du at det er sånn at de med liten tiss har lyst til å leve som de gjør? At de digger å stemme FRP? Tror du det er sånn? At vi nyter å sitte oppe om natten og lese artikler om at det er hvordan man bruker den som er viktig, og ikke størrelsen? At vi digger å sykle, eller de da, synes det er gøy å sykle Birken? Nei. Det er kompensering hele veien, og det vet du veldig godt, og du må innse at du ikke har noe å kompensere for. Du har fått alt i fanget. Bokstavlig talt. Det har jeg ikke tenkt på. Ikke klø. Åja. Etter å bare fått litt perspektiv på ting, så har jeg bestemt meg for å droppe operasjonen. Jeg føler meg fortsatt innimellom som en mann med liten tiss. Jeg våkner om natten og kan være svett, og nei, jeg har liten tiss! Men når alt kommer til alt, så har jeg begynt å vende meg til tanken om at jeg er en mann med Lamborghini, med en sexy kone, mange millioner kroner på bok, og en enorm tiss. Jeg skal klare det. Bare jeg slutter å besvime hver gang jeg får erigert penis, så skal jeg klare det.